Bratislava fra Tsjekkia. Oi, oi, oi! Men det gikk bra. Han ble alt for ivrig der, Espen. Eller var han for tidlig, eller hva skjedde der? Det er vanskelig å si ut fra å ikke ha sett det annet enn nedene fra siden her. Men balanserer du for langt fram på foten, og så brenner du til, så skjer akkurat det her. Men de er dyktig og rutinert og kommer ned fint her på 85 meter. Jeg kan jo nevne at i 1955 satt Torbjørn Ryste bakkerekord på 79,5 meter. Så vi kan sammenligne litt med det som skjedde for snart 60 år siden.